Men det som er det flotte med Rasmus Pluss, det er jo at det gir alt fra si, barn, ungdom, unge voksne og oss som jobber på institusjonene, muligheten til å samarbeide i et Europa som blir stadig vekk viktigere for nesten alle land. Altså, det integrerte Europa blir viktigere. Og det å få samarbeid om utdanning, der vi kan dele kunnskap på tvers av både fag og geografiske grenser, er kjempeviktig. Jeg syns det er kjempeartig hver høst å ta imot nye Erasmus-studenter som kommer fra sørlige deler av Europa, komme opp til Nord-Norge, få føle på det arktiske klimaet og de arktiske problemstillingene som vi lever i der oppe. Samtidig som jeg syns det er artig å høre på de norske studentene som har vært i Sør-Europa eller i øst eller hvor som helst, og liksom høre hva de har opplevd og hva de har fått med seg av fag og kunnskap. Og jeg vet at dette er viktig både for dem sjøl, men ikke minst for det næringslivet og det arbeidslivet de skal møte om noen få år, når de er ferdige kandidater. Både de norske og de utenlandske studentene.